Ok, da er vi klar for neste ukes, eller denne ukes tutorial, da. Vi skal lage noe som på engelsk kalles for et badge. Og på norsk så blir det emblem, eller merke. Insignia. Og sånne emblemer blir brukt til litt forskjellig. Jeg har gjort et søk her på Google Images etter badge, og da ser du at politiet har sine police badges, ikke sant? Sånne knapper her har jo sånne, ja, en badge, form for badge. Du ser hva det går i. Masse forskjellige her, da. Jeg bruker det i politiet, i militæret, til å vise flagg. Masse forskjellig. Logo, arbeid, osv. osv. Det vi skal lage, kalles vel for en retro-badge. Og fant tre her, som syns var ganske bra. Kanskje ligner litt på det vi skal lage. Du ser iallfall igjen det der bølgete linjene som vi òg har, eller som jeg har brukt her, da. Ja. Jeg tror hovedfokuset på en måte for denne ukens tutorial er jo først og fremst typografiene og bruken av skrifter. Det er ikke så vanskelig å lage de linjene her i Illustrator, men det vanskeligste er kanskje å få skrifta til å se bra ut. Og krever jo øvelse, men du kan jo prøve å bruke samme skrift som jeg bruker. Bruke samme innhold hvis dere vil, men må gjerne prøve forskjellige ting dere. Jeg har bare skrevet Åkra videregående skole. Valgfritt programfag. Here I come. Signere i navnet mitt her nede, og så litt sånn forskjellig med. Dere kan jo signere med deres navn. Skrive noe annet dere gleder dere kanskje til andre termin. Here I come. For eksempel. Eller lage noe helt annet sjøl. Uansett. Vi skal lage en retro-badge, og da begynner vi i Illustrator. Og vi skal lage et dokument, da, som er A4 print. That's it. Ok. Og så er vi klar. Det første vi skal gjøre, vi skal, eller jeg kan jo nevne dette med de der boksene som før, da. At dere har kanskje, eller finner fram disse her. For de vil gå igjen. Men uansett, vi begynner her oppe. Under Rectangle Tool så finner dere Star Tool. Og begynner dere å tegne her, så får dere ei stjerne. Sikkert. Noe lignende sånn som det. Jeg tør å angre. Hvis du tegner og holder denne der, hold den, så bruker du pilene opp og ned. Hvis han ned nå, så tar han og forenkler den formen der. Helt til det er en trekant. Hvis du tar oppover, så er du der vi begynte med vanlige stjerner. Oppover. Så øker han jo da de taggene da etter hvert. Legger til punkter. Og så går det an å trykke kontroll. Og på en måte justere på formen på stjerna. Nærmest en sirkel her. Vi skal ha noe lignende de greiene her. Ok. Noe cirka sånt. Når jeg har ei stjerne her med hvit bakgrunn og med et svart strøk. Jeg tar og gjør den litt større. Jeg holder skift inne, så at jeg ikke drar ut proposisjonene. Sånn. Hvis dere har lyst til å prøve å gjøre noe lignende, så kan dere telle hvor mange tagger jeg har her, da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Cirka 15, da. Så vil jeg heppe med den, men jeg skal ikke ha strøk på den, så jeg skrur av det. Og jeg skal ikke ha kvitt inni. Jeg vil ha en smykk rød farge. Og så, vet du hva, jeg tror jeg skal stille sånn at en pigg peker rett opp. Cirka, i hvert fall. Sånn. Og så skal jeg ta og gå på effekt. Og så stylize. Og så round corners. Og den looken jeg skal på jakt etter, er jo de runde kantene her. Bølgete formene. Og nå har jeg jo tagger. Og round corners kan på en måte gjøre noe med det, da.
Hvis jeg, nå blir det liksom forskjellig fra hver enkelt, men hvis jeg skriver 6 her, 6 millimeter, og tar preview, så ser jeg at jeg fikk mer eller mindre det jeg var på jakt etter. 6 millimeter han har kortet av hjørnet her da, fra det punktet og så her. Dere kan bare finne ut hva på en måte som stemmer for deres form, men her stemte det med 6, så da trykker jeg OK. Sånn, så da den første formen. Jeg skal ha to, jeg. Og da skal jeg kopiere. Jeg kunne kopiere sånn som det, med å bare holde alt inn og så dra til siden, men det skal jeg ikke gjøre denne gangen. Jeg skal gå her oppe, skal ta copy, og så skal jeg ta paste in front, og så lim inn oppe toppen. Så da vil du ikke se at det har skjedd noe, men den ligger oppå det her nå. Og så skal jeg skifte farge til smyk cyan, blålige fargen her. Rett oppå, altså. Så skal jeg bare gå her oppe i hjørnet, skal jeg dra sånn at det blir akkurat i midten der da. Sånn. Og så ser jeg at det er den bølgete kanten jeg har fått til her nå da. Jeg skal klikke på den øverste, altså den blå stjerna, og så skal jeg gå på Transparency paletten. Nå skal jeg velge Multiply. Og da har jeg fått den. Skal jeg bare zoome litt inn. Og så skal jeg ta og markere begge. Så skal jeg gå på Object og Group, Ctrl G. Og så skal jeg gå i Layers paletten, og skal jeg låse det. Fordi nå er den ferdig, nå skal den bare legge tekst på her oppå. Og teksten skal jeg legge på et lag som jeg kaller for tekst. Klart. Og de tekstene jeg har valgt å bruke da i mitt design, det er den teksten her som kalles for Karnivale Freakshow. Og den skriften her heter Birch STD. Og du finner det gratis på nettet. Jeg viser at jeg fant den her. Du må søke etter akkurat her. Karnevali 2R Freakshow. Ida-font. På Birch så kan du gå på azfont.net og så søker på Birch STD. Så må du bare teste inn en kode her for å få en lov til å laste ned da. Og da skal vi sette opp skriften noenlunde likt som dette da. Og det gjør vi i lest dritt da. Og da velger jeg, da skriver jeg ut Karnivale, sånn. Klikker jeg her, og så skriver jeg 2012. Og hvis jeg holder, så gjør jeg det større. Holder skiftene alltid, sånn, så at jeg holder proposisjonene. Plasserer det noenlunde sånt. Hvis jeg er litt smart nå, så bruker jeg finner jeg midtpunktet her. Og Ctrl R for meg, for å finne frem til linealen, og så drar jeg ut en hjelpelinje. Og så setter jeg sånn cirka midtpunkt der. Og plasserer da skriften deretter. Sånt. Skriften skal være ikke svart, men hvit. Ikke hvit heller. Ikke, altså jeg vil ha litt farge i det. Da jeg velger den litt sånn grålige her. Hvis dere ikke har den der paletten her, så kan dere jo mikse sammen noe lignende. Men her er koden da. Så 0, 0, 0, og så K20. Eller bare ta svart og så skru ned tinten på den da. Eller gå her oppe og så finne fargen og ligner neste og finner. Her er jo genialt. Masse farger dere og paletter dere kan bruke i designen deres. Men. Jeg skal kopiere opp den her, fordi der skal det stå valgfritt. Så jeg bruker linjer der som hjelp. Valgfritt. Hvis jeg er litt smartere enn det, så tar jeg sånt. Og så plasserer jeg den i midten. Setter den på midtstilt, altså. Og så skriver jeg. Sånn. Og så kopierer jeg opp den. For her skal det stå programfag. Vi gjør det liksom kjapt her nå.
Og under det så skal det stå «Here I come». Du kommer som sagt velge hva type eller hva skrift innholdet dere vil selv, altså. Det er bare et forslag. Ok, så skal jeg ha medie og kommunikasjon under her. Og da skal jeg bruke Birch. STD. Store bokstaver. Caps. Den var litt større. Og denne skal jeg bruke den samme farge. Sånn. Så bare ser jeg litt på inspirasjonen her da. I utgangspunktet rettes noe om du vil. Jeg venter litt med den skriften her. For da skal jeg bruke noe som heter Type on Path. Og det skal jeg gjøre helt til slutt. Det er dette jeg skal jobbe med nå. Jeg trenger noen linjer da, foran og etter 2012 og over og under Here I Come. Og da skal jeg bare bruke Line Tool her. Holder skiftene, så får jeg helt rette linjer. Slipper jeg å få noe sånt. Og strøket på den, den vil være samme som skriften. Sånt. Og tjukkelsen, det blir sånn cirka 3. Og det er smart nå å bare zoome inn, så at jeg vet, ser mer hva jeg jobber med. Plasserer jeg den, og så tar jeg og holder alt inne, og så drar jeg mens jeg holder skift inne. Så de får de på linjer. Så må jeg bare sjekke lengden på dem. De skal være sånn cirka så lange, og så tar jeg og grupperer dem når jeg har markert begge to. Group. Og så tar jeg og drar en kopi til andre siden. Så holder jeg skift inne, så holder jeg den linjen. Og så bare ser jeg til at mellomrommet mellom her og der er mer eller mindre det samme. Kan kontrollsjekke sånne detaljer som det er etterpå. Og så bare tar jeg en sånn med meg. Da tar jeg alt, og så skift, så drar jeg. Og her nede så må jeg da se til at jeg tar ungroup. Sånn at jeg får den fra den andre. Setter den så der han starter den hånden der. Og så drar jeg ut til der en slutter. Og slipper jeg gjøre det to ganger, så tar jeg heller bare og kopierer denne til. Og sletter den andre. Holder skift når jeg drar ned, så at den holder på linja. Sånn, ser til at mellomrommet her er mer eller mindre det samme opp og ned. Så at det er et system i designet her. De tre her nå, ville jeg sagt at det var en gruppering. Så da tar jeg, markerer en, og så holder jeg skift inne, og så tar jeg markerer den, og så markerer jeg den. Nå er alle tre markert, og så tar jeg gruppere de. Group. Så neste gang, så henger de sammen nå. Og nå kan jeg gjøre den mindre. Og det, de blir, alle blir like mindre. Eller, ja. Så tenker jeg at valgfritt bør være litt større, bør fylle litt mer ut. Og nå bruker jeg jo kontrast i designet mitt. Kontrast er jo viktig for å skape liv og spenning og dynamikk, som jeg sier. Valgfritt er noe større enn programfag. Jeg vil at de skal være like lange, ikke like store, men fordi da vil det være programfag blitt alt for lang. Men jeg vil at programfag og valgfag her skal være begynner som cirka likt der, ja. Og så lager jeg en ny hjelpelinje. Og så tar jeg og drar det cirka sånt. Nå er jeg fornøyd med at det er på lik linje. Og så ser jeg litt på mellom setningene her, så da vil jeg gjøre det litt tettere sånn. Så nå vil jeg sagt at de to er to grupperinger, så jeg kan liksom bare gjøre om til en. Ta og gruppere deg. Sånn, så må jeg se litt på rette snoren min her. Valgfritt skal være ganske stort, det er det jo. 2012 tror jeg nok kan bli litt mindre. Og jeg tror jeg skal gruppere dette her også. Sånt, og så den vil jeg ha litt større. Cirka sånt. Jeg vil bare ta vekk de der ante guidene mine. Sånn.
veldig zoome litt ut. Få litt oversikt, og så se litt på inspirasjonen min. Hva kan vi gjøre bedre? Den kan bli større. Det kan nå den. Litt større. Jobbe litt med typografi, altså det er ikke bare. Men noe sånt. Begynner det vel å ligne på det jeg skal frem til her. Ok, så nå er vi klar for å lage type on path her, altså denne kurveteksten. Og da skal jeg egentlig lage en sirkel her, med det verktøyet som heter Ellipse Tool. Så du finner under her. Men før jeg gjør det, så har jeg lyst til å gjøre dette på et nytt lag, og så har jeg lyst til å låse det tekstlaget. Nå er jeg ferdig med det, så nå vil jeg ikke at jeg skal komme bort til det. Så jeg lager et nytt lag, og så kaller jeg det for type path 1, for eksempel. Bare sånn. Kommer inn to år etterpå, bare for å skille det da. Så da tar jeg og har markert en ellipse tool, og så tegner jeg en form. Og så justerer jeg den. Det er den linjen her jeg skal bry meg om nå. Den skal være bøyd og kurve. Teksten kommer da på linjen her etterpå. Sånn. Det er bare sånn. Da trenger vi ikke den annet. Vi trenger egentlig bare pathen altså. Så nå må vi se til at vi velger type on path tool. Når du nærmer deg da den pathen, så vil du se at den gir beskjed, så da er det bare til å klikke. Og nå kommer den der oppe da. Men det er ikke noe problem. Jeg skriver Kjartan Håvik. Dere kan skrive deres navn. Og så bruker den svarte pilen til å flytte på denne her. Du ser det at hvis jeg kan da skifte om man skal være på den siden av pathen eller på innsida. Jeg vil ha den på innsida der. Og nå synes jeg at jeg skal zoome litt inn, så at jeg ser hva jeg holder på med her. Det er veldig langt. Første jeg skal gjøre, jeg skal dobbeltklikke på skriften, og markere den, og gjøre det om til rett farge da. Og så husker vi kanskje fra forrige tutorial at vi hadde kerning her og tracking her, under character-paletten. Og jeg vil ha en ganske grei sånn tracking her på 200, kanskje mer. Må se litt, velge en større skriftstørrelse. Noe sånt. Tracking er altså mellom alle karakterene på den linjen der. Sånt. Så kan jeg bruke den her da til å justere mer eller mindre i midten. Sånt. Zoom meg ut. Har jeg fått det? Ja. Kan til nøds være litt større den skriften der. Sånn. Og nå skal jeg lage en til path, og bare for å gjøre det litt enkelt, så bare tar jeg låse den, og så lager jeg et nytt lag, som jeg kaller for type on path 2. Og jeg gjør det akkurat samme da. Lager en sirkel, plasserer den med omhu, sånn. Skriften skal da gå opp forbi her. Tror det blir bra. Type on path. Klikk. Og da skal det stå, nå vet jeg at dere ikke, nå ser dere ikke det, men den kommer der nede. Og den skal da skal stå okra. GS. Og hvis vi da drog den inn forbi der, så fikk vi det som vi ville. Jeg skal nå ta og flytte den teksten helt rundt, og her er det noen handlers, som det heter, så du kan dra rundt. Og fortsetter nå, så vil det ikke være plass til teksten, og da forsvinner den.
Så det vi gjør da, vi tar den andre handleren, og så gjør plass. Det er liksom mellom de to her, tekst kan være i. Dere får holde tunga rett i munnen når dere holder på med dette her. Det er mange handlers, for å si sånt. Men dere ser når musa kommer borti her, så ser dere en strek av seg pil. Da kan dere justere teksten. Og når du har tak i den, så kan du også bruke den til... Det er på andre siden, det er vel. Ja, det får det være. Der er den. Bruker du den, så kan du justere om teksten skal være inni eller ut forbi. Mens denne justerer hvor teksten på en måte skal plasseres mellom de punktene. Sånn. Cirka sånn. Markerer teksten, velger fargen min. Og jeg vil også ha, enda mer tracking i. Prøve 250 faktisk. Sånn. Så litt større skrift. Sånn. Og så her har jeg den muligheten til å dra den litt sånn så jeg havner i midten med alle andre. Og så må jeg ikke glemme punktene her. VGS. Sånn. Nå er jeg ganske happy med designet mitt. Jeg låser opp alt her. Og så markerer alt. Og så grupperer jeg alt. Så nå er alle i samme familie oppe seg. Det neste jeg skal gjøre, jeg skal ta og tilføre en effekt. Siden dette er på en måte et retro badge, så trenger vi litt støy i de rene fargeflatene her. Ok, vi kan ikke ha det sånt. Nå må jo se litt brukt ut. Så det kan være litt zoomt inn når jeg gjør det da. Effekt altså. Også artistic. Også film grain. Da vil jeg tilføre litt sånn støy. Ja, sånn ser det ut. Når du har tilført litt film grain. De innstillingene jeg bruker her er 3.1.0. Hvis dere har lyst til å se på det, kan kanskje kjøre litt ned. Skal jo ikke overdrive det heller. Men noe sånn som så vidt kanskje skimter, noe sånn som det. Det vil være bra i dette tilfellet her. Så da klikker jeg OK. Og så zoomer ut til 100%, så ser vi hvordan det ser ut. Jeg fikk litt denne falma-looken og var litt på jakt etter det. Dette ser bra ut. Nå er badgen egentlig ferdig. Det vi skal gjøre nå, vi skal flytte dette over i Photoshop, og så ser vi hva vi kan gjøre med det der. Og da gjør jeg sånn. Markerer alt, og så tar jeg på copy. Og så i Photoshop da, så skal vi åpne opp et nytt dokument. New. Og så velger jeg International Paper og A4. Og så skal vi se til at Color Mode er smykk. Fordi da bruker vi samme fargesystem som bruker i Illustrator. Så setter jeg et smykke valg der da. Og så, ja, A4, resolution, oppløsning 300, OK. Og så lim inn. Og så får vi valget da, vel med lima inn som et smart object, som en path eller shape layer. Jeg velger bare pixler i, for den, det er helt greit. Og så når du kommer til her da, så tar du enter. Det vi skal gjøre i Photoshop er å bare... Se litt på forskjellige fargedesign, og så skal vi lage forskjellige versjoner av den, en i svart kvitt, og så skal vi presentere den på en litt sånn finere bakgrunn, og så skal vi legge til litt tekst, nei, skygge, og så kanskje se litt på brushes og bruk av layer masks. Vet ikke så mye da, men først vil jeg vise dere en nettside som jeg har funnet, som heter Lost and Taken. Lost and Taken er en nettside der du får gratis bakgrunner, eller textures, til arbeidene dine. Og jeg synes at det, til nå så er det den beste nettsiden jeg har funnet for sånn som det er da. Sånn ser den ut, og dere ser med en gang hva det går i da. Rett og slett bakgrunner. Her er det noen sånne populære poster. Den skulle jeg ønske fantes, men den... forsvunnet, men under 6 colored paper textures og noe der, så finner dere mye kult.
For eksempel den. Bare legger den på skrivebordet. Så inn i InDesign eller Photoshop. Åpner med den. Den tar jeg alt A på, og så copy. Kopierer rett og slett den, og så limer jeg den inn mellom det jeg tog da. Så da har jeg den bakgrunnen jeg vil ha. Ta et utsnitt her, så vi blir kvitt kantene. Gjør den litt mindre. Ok. Det jeg skulle se, ja, det vi skulle gjøre, jeg skulle se litt på farger. Da rett og slett bare Ctrl-U eller Command-U for Mac. Og så se litt på Hue Saturation. Se om dette her fungerer i andre farger. Jeg likte jo den litt da. Og så kanskje litt sånn forsterke farger, så jeg tar og justerer ned mettningen av de fargene. Så at da henger litt hjemme dette at det er retro og litt sånn falma. Så ok. Og så bør det jo aldri ligge helt sånn rett. Litt sånn på det i hvert fall. Ja. Og så bør vi se litt på skygge. Litt sånn cirka, ja, pittene sånn. Det skal ikke være så mye da. Det bør ikke være så mye at han svever sånn ser. Se litt på størrelsen, og så distance her. Så vidt. Sånt. Ofte så ser vi at folk bruker sånn og skygge her, og det blir litt for mye. Sånt. Og så kan du opacity det, styrken på skyggen da. Ok. Så da har vi sett på farger, hvordan vi kan justere på dem, og så vil jeg bare se litt på, kanskje for å gjøre litt mer brukt, for å få den brukt looken, så kan vi se litt på å sette på en layer mask. Og da går jeg inn og ser til at masken som jeg har lagt på, den er markert, og så går jeg inn på å finne en brush, og så legger jeg på litt sånn merker. Du får finne brushes selv da. Det finnes utrolig masse på nettet, sånn grunge brushes. Poenget mitt var egentlig å få litt sånn, sånn som dere ser her nå, at jeg legger til litt sånn støy, som dere ser her. Trenger ikke være så mye. Det trenger ikke være sånt, liksom. Men pittelitt sånn. Det ser litt brukt ut. Sånt, for eksempel. Dere finner den rette balansen selv. Bruke litt tid på å få det til å se bra ut. Og så, ikke sant, finner den rette brushen nå. Nå ser jeg i hvert fall hva jeg har gjort her nå. Hvis jeg angrer, så er det bare til å velge hvitfarge og så male den tilbake igjen. Nå tenker jeg å ta en kopi med Ctrl-J eller Command-J. Og med den kopien så skal jeg bare gjøre den mindre. Og se at dette var en logo nå, ikke sant, så vil jeg jo selvfølgelig sette på hvordan den har funket i svart-hvit. Og sånn ser den ut i svart-hvit. Funker greit, synes jeg. Tar en interkopi, jeg. Og så ser jeg litt på levels, og justerer kontrast og sånn som det. Og ser om vi ikke kan få en litt sånn mer svart-hvit. Hvordan det vil funke. Og denne versjonen synes jeg var litt kul. Og så har jeg også sett litt på en annen fargeversjon. Oi. Og da tar jeg og kopierer den. Og så Ctrl-Hue, Saturation. Sånn, for eksempel. Eller noe annet. Sånn. Bare for å vise deg at det er ikke nødvendigvis ferdige på det punktet her. Dette er på en måte det vi har gjort
i Illustrator, og så i Photoshop har litt mer valg til å på en måte se det på presentasjonen og hvordan sluttresultatet skal se ut. Så da tror jeg vi ser oss ferdig for denne gang, og så gleder jeg meg til å se deres resultater.